marken. Oppi reiret så vil kronprinsessa se havørna våre. Parkens stolthet. Da må dere love å passe deg ekstra godt på. Den skal jeg ha. Du pynt, bitten. Ikke kos. Vi har et mysterie å løse. Hifra! Ser du noe? Et egg. Og så pjusk. Det bare mamma som kan elske det der. Mamma? Strålende. Han tror at du mamma hans. Skal leke. Han tror han en bil. Vil du alltid, alltid passe på meg? Ja, kjære. Alltid. Pjusken! Kommer han politimesteren til å si? La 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 la. Vi har en biljakt og treng assistanse. Pelle Politibil tilbake. Med nye venner. Og gamle venner. Jeg brenner! Kommer på kino 3. mai. Pelle Politibil på sporet. Unnskyld. Litt vondt og litt godt.